Jeg skal rette på en variant av oppgave 34, side 82 i boka. Vi tar en gjenstand som har en masse 3 kilo på 3 kilo, og den er påvirket av en samlet kraft som jeg bare kaller F da, som har en som er 40 newton. Så det jeg skriver, det kan være flere krefter, men altså summen av kreftene, så jeg kunne skrevet det som sigma F, men vi sier bare en kraft, det blir det samme som det en kraft F, 40 newton i en gitt retning, det er ikke så nøye hvilken retning. Og startfarta V0 er 0 meter per sekund. Så lurer vi på hvor stor akselerasjon gjenstanden har. Da bruker jeg Newtons andre lov, som handler om tilfeller hvor summen av kreftene ikke er null. Husk Newtons første lov, da er summen av kreftene null. Så summen av kreftene er ikke null, og da kan vi si at F er lik M ganger A. Så hvis vi snur på det, så betyr det at A er lik F delt på M. Og hvis F da er 40 newton og massen er 3 kilo, så får vi en akselerasjon på 13,3 eller 13 meter per sekund hvis vi runder av til to gjeldende siffra. Og så lurer vi på hvor stor fart gjenstanden har etter 20 sekunder. Så definisjonen av akselerasjon, det er V minus V0, altså fartsendringer delt på tida. Og her er V0 0, så det blir altså farta etter de 20 sekundene, farta vi har etter de 20 sekundene, delt på 20 sekunder. Så da kan vi skrive at farta V, det er A ganger T. Og det var der jeg egentlig, siden vi skal bruke A igjen videre, så er det greit å ha et gjeldende siffer mer enn jeg blir spurt om, 13,3. Så når jeg bruker at det er egentlig både et svar på et spørsmål, men også egentlig en mellomregning i oppgaven. Så i mellomregninga har vi et gjeldende siffer ekstra. Da får jeg altså 13,3 ganger 20, og det blir 266. Så vi kan beholde tre gjeldende siffra, 266 meter per sekund. 266 meter per sekund, dere ganger det med 3,6, så da er vi bortimot i, det er ikke langt ifra 1000 kilometer i timen, for å få i farta i kilometer i timen, så bortimot 1000 kilometer i timen. Så i løpet av bare 20 sekunder med en kraft på 40 newton, og 40 newton er ikke all verdens med kraft, det tilsvarer omtrent gravitasjonsakselerasjon på en sånn gjenstand. 3 kilo ganger 9,81, det blir litt under 30, så den kraften er bare så vidt litt større enn det. Så det betyr at i fritt fall så hadde den brukt da litt mer enn 20 sekunder for å ha en fart på 1000 km i timen dersom det ikke er luftmotstand. Så lurer vi på hvor langt gjenstanden har beveget seg etter 20 sekunder. Og da er det forskjellige formler, men vi kan si at det er to formler egentlig vi kan bruke hvis vi ser på formelsamlinger. Så hvis vi går på, her er det altså, her har vi en akselerasjon, så vi må bruke de formlene for akselerasjon, og den enkleste formelen å bruke er her S er lik V0 pluss V delt på 2 ganger T. Ellers så går det an å bruke den formelen S er lik V0 pluss T, V0 ganger T pluss en halv A ganger T i andre. Vi kjenner alle de verdiene. V0 er 0, så egentlig så blir det en halv T i andre. En halv A ganger T i andre, så det er ikke, begge er egentlig ganske greie å bruke. Men jeg velger å bruke V pluss V0 delt på 2 ganger T. V0 er 0, så det blir egentlig V delt på 2 ganger T. V er 266, altså delt på 2 og ganger 20,
Så det blir egentlig 266 ganger 10, så 2660 meter. 2,5 kilometer i løpet av bare 20 sekunder. Og så lurer vi på hvor lang tid tar det. Det vi ser er jo at gjenstanden akselererer. Det betyr at farten blir større og større med tida. Så egentlig så er det ingenting som begrenser farten. Den kan bare øke i det uendelige. Men så har vi i fysikken så er det faktisk en grense på fart som er ganske stor da, og det er når vi når lysets hastighet. Og egentlig før vi når det, så begynner det ting allerede å se litt annerledes ut. Så da fungerer ikke de modellene våre på samme måte. Men hvis vi tenker veldig enkelt at det bare er en fast grense, som man kan ikke gå over en fart C som er 300 millioner meter per sekund, 3/10 åttende meter per sekund, Så sier vi da at hvor lang tid tar det? Da kan vi bruke sånn som vi skrev i sted, ikke sant? Vi har A er lik V delt på T. Så hvis vi snur på den formen, så får vi T er lik V delt på A. Så for hvis farten da er C, 3/10 åttende meter per sekund, delt på en akselerasjon på 13,3, så får vi se hvis jeg skriver det som 30 delt på 13,3, det er 2,25, så det blir 2,25 10 syvende. Jeg har lånt en 10 fra 10 åttende for å få 30, så 2,25 eller 2,26 da, eller 2,3 hvis jeg runder av enda mer. Så 2,3 10 i syvende, og det er sekund. Så hvis vi deler det bare, altså vi trenger ikke bare for å, det er svar nok, men hvis jeg går videre og tar altså 2, 3, 0, da må jeg ha 6 nuller, 2, altså 23 millioner, og deler det på 3600, som er antall sekunder i en time, så får jeg da 6388. Hvis jeg deler det på 24 timer i et døgn, så er det 266, så det tar 266 dager. 266 dager. Det var bare for å få en idé av hvor mye 2,3 10 syvende sekunder er.